Hola amigos. Ja, vi har havnet litt på etterskudd på grunn av nettproblemer. Dette her torsdag 21. juli. De holder på å hogge en masse trær i den rundkjøringen med campingplassen. Opp den bakken der opp til byen, den lange veien. Rett frem der mot Alia og den utrolige sykkelturen som vi viste for et par år siden. Opp den bakken der har vi tenkt å gå, det i retning Merida. Men vi har nå tenkt å bare gå tre kilometer oppover. For vi tenkte å komme oss inn på den nærmeste Sylt-jernbanen. Den jernbanen som skulle gått mellom Villanueva og Talavera. Men det ble jo aldri noe av det da. Det har jo bare blitt fine turstier. Og her starter den. Det er jo andre bedre igjen. Men det her der er sånn kontinuerlig tursti på den gamle, i det gamle jernbanetraséen. Man kan ikke se jernbanesporet, for det har jo aldri vært det. Litt skyer på himmelen, men det skader ikke i det hele tatt når temperaturen er så høy som det er nå. Det har rett og slett ikke noe betydning. Ikke engang til å få temperaturen ned, for de er jo veldig spredte. Så det var en riktig varme dag å gå en såpass lang tur. Nydelig turterreng. Og når du først kommer deg opp på denne her jernbanestrekningen, så er det selvsagt ganske flatt. Det er jo bygd som jernbane dette her. Så du kunne vel egentlig gå tur med rullestol her. Ja, jeg tror det kunne gått det. Ja, nå begynner vi å nærme oss en av de to tunnelene. Den har jo litt mer sånn tradisjonell togtunnelform. For ett spor, den som ligger bort med jernbanen, den er tydeligvis beregnet til to spor, for den er nok så brei, så du kunne jo egentlig tatt den for å være en vanlig biltunnel. Ja, der er fremdeles noen som bruker esler, det er jo veldig hyggelig. Bruken av esler i Spania har dessverre gått kraftig ned de 10 siste årene. Synd det, for esler er jo fantastisk kjekke dyr. Ja, her er den smaleste av jernbanetunnelene. Jeg synes at det er synd at det aldri ble noe av den jernbanen. Det hadde vært veldig, veldig greit. Men det er jo kjekt å ha en så fin tur. Sti også, som er helt flat. Det er bare det at den er så utilgjengelig ellers. Det er bratt å komme seg opp til den i, på alle kanter. Det er vel fire forskjellige veier inn til den, og alle er like bratte egentlig da. Den ene er vel kanskje ikke fullt så bratt, men så er den jo tilsvarende mye, mye lengre. Så det, du bruker energi på dette her, og det kan jeg love deg, og jeg kan anbefale det. Ja, her ser dere den bil- og traktor-jeep-broen som vi viste sist. Etter den så er det jo bare selve broen. Den ser i liten hensikt i å vise noe særlig mye bilder av om igjen. Her er den på avstand. Dette her skulle jo vært klippt sammen til en video, så dere sikkert forstår sammen med de andre bildene. Men det har vi altså ikke fått anledning til. Så vi får bare ta det på denne måten. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Det har vi tenkt å ha her i Guadalupe. Vi drar ikke av gårde før i morgen, på lørdag altså. Vi har blitt her mye, mye lengre enn beregnet, og det skyldes i vesentlig grad mangel på nettverk. Ha en riktig, riktig god helg.